Hei folk, velkommen tilbake til en ny video. Dette en ny livsoppdateringsvideo, som vi til å kalle det. Jeg har kun lagd en av dem her før, og det var for et par år tilbake. Men i kontrast med den videoen, så kommer det til å være veldig mer positive nyheter rundt livet mitt som endret seg enn det var den gangen. Fordi det var jo egentlig ganske negativt. Selv om jeg gjorde litt det negative til noe positivt i den videoen, men det var fortsatt bittersøtt i det veldig minste da, i den videoen. Så hvorfor jeg glad for at det ikke blir enda en sånn type video nå. Som sagt, det er veldig positivt det her. Masse ting har endret seg for meg over de siste få månedene, egentlig helst jeg gikk tilbake til VG3 og var ferdig med det. Da begynte jo jeg også ikke jobbe og sånt, og jeg fikk faktisk jobb som jeg landet rundt september, slutten av september. Og siden da har jeg jobbet der. Jeg startet i 50% stilling. Var veldig heldig til å få den sjansen, og ting gikk egentlig bare veldig bra. Tingen at den jobben her er i Oslo da, men det var en type jobb som jeg kunne gjøre hjemmefra. Så jeg har egentlig bare hatt hjemmekontor her i Ålesund da, og så har jeg dratt ned dit et par ganger. Jeg var på julebord der, jeg var med på en businesstur til Sverige, og litt forskjellige grunner til at jeg har vært nede der på kontor og sånt da. Nå har vi jo flyttet kontor, så det blir nye kontor når jeg kommer dit nå, men tingen er at litt over nyttår så ble jeg forfremmet egentlig til fulltidsstilling, og det er jo det jeg har jobbet med mot da, fordi at nå når jeg er fulltid så vil de ha meg der nede i Oslo, og jeg har jo hatt lyst til å flytte til Oslo uansett liksom, det var jo planen min, har vært det lenge nå. Det er mange grunner til det egentlig. Jeg har en del venner og bekjent lenger ned mot Østlandet i hvert fall. Jeg kjenner et par folk som har flyttet ned dit. Generelt sett så har jeg alltid følt at Ålesund er litt for lite, selv om jeg har blitt veldig glad i den byen her. Jeg er jo originalt fra Eide. Det er liksom et tettsted i nærheten av Molde. Etter time liksom, når vi flyttet hit, så var det liksom litt mot min vilje. Men sånn, jeg merket jo nå at jeg kunne ikke bodd der noe lenger. Nå er jeg vant til å bo i en by liksom. Men til og med Ålesund er jo ikke akkurat en gigantisk by heller da. Så jeg har alltid hatt behovet for noe litt større. Og det blir jo den største byen i Norge, det er jo hovedstaden. Og det er veldig plassen å være på en måte da, for typen ting som jeg liker å holde på med, som YouTube, film, kreative ting generelt egentlig. Masse muligheter der. Originalt så hadde jeg tenkt å ferdig dit til høsten i år uansett da, nå når jeg var ferdig med videregående, fordi at jeg tenkte å ta utdannelse der. Jeg har tenkt på litt forskjellige ting som jeg ville bli, men så konkluderte jeg med, selv om det ikke er det tryggeste yrket på en måte, så må jeg på en måte være, jeg tenkte jeg kom til å angre om jeg ikke gikk for å utdanne meg til det som jeg er mest lidenskapelig om da, uansett. Så jeg tenkte, ja fuck it, jeg må bare gjøre det som jeg vet at jeg liker å holde på med, og det var jo manusforfatting, så jeg tenkte å utdanne meg innen det i Oslo, og så forhåpentligvis begynne å jobbe som det. Tingen er at jeg liker ikke å studere, det bare er ikke artig. Som jeg er god til det, by all means, for å vanne egoplanta meg litt her, sånn karakterkortet mitt fra videregående liksom. Damn! Så det er ikke problemet i det hele tatt at jeg kan å studere veldig bra, men jeg liker ikke å holde på med det whatsoever. Jeg tror det er bedre når du er i høyere utdanning enn videregående og det som var før der igjen. Men uansett liksom da. Og nå fikk jeg sjansen, jeg bare søkte i den jobben her, jeg fikk den, jeg kommer frem til fulltidsstilling nå, det kan hende at jeg til og med kjente å klatre enda høyere i ranks der veldig snart. Ser loven ut i hvert fall. Så det her er i hvert fall typen selskap som det går an å vokse i da, det er innenfor salg og reklame forresten. Så det her var liksom ikke på en måte typen ting jeg så for meg at jeg kom til å jobbe med. Jeg så ikke for meg at jeg kom til å begynne å jobbe så tidlig uansett, når jeg er 20 år liksom, vel, 21, veldig snart da, den mannen her. Men det kan jo bare skjedde, og jeg liker den jobben her veldig godt. Jeg føler at jeg har håndtert den veldig godt, og skal fortsette så godt jeg kan å legge inn all innsats i det. Så nå hopper jeg jo egentlig et par steg frem her da. Jeg mener sånn, du tar jo utdanning for å få en fulltidsjobb, og det har jeg allerede, og jeg kan liksom klatre i den jobben i tillegg da. Så det er ikke innenfor nøyaktig det jeg liksom, linja gikk, mediekommunikasjon på videregående og sånne ting generelt egentlig, men det er fortsatt noe som jeg liker veldig godt å holde på med, og jeg merker at jeg får faktisk bruk for mange av tingene jeg har lært i media også, og generelt ut fra hobbyene mine og sånt. Det gjør meg mange tjenester i den jobben her også, faktisk. Og YouTube og sånn er jo uansett noe som jeg kjente å ville holde på med på fritida, og om jeg så vil skrive manus, jeg kan jo skrive på et manus liksom, her og der på fritida mi. Eventually blir det ferdig, da kan jeg fortsatt prøve å selge det. Du må ikke ha utdanning innenfor manusforfatting for å jobbe som det, så hvem vet i fremtiden liksom, om det så bare er en side hustle eller hva jeg skal kalle det. Da kan det være for at jeg visste ikke helt hva ellers jeg skulle bruke tiden min på. For jeg tenkte jeg måtte force meg selv til å ta utdannelse inn noe uansett liksom, og da tenkte jeg tar manusforfatting da, men nå ser det ut som at jeg går en litt annen vei, og jeg er veldig heldig til å være i den posisjonen som jeg er i, og jeg tror egentlig bare at alt falt på plass sånn så det var meningen at det skulle gjøre. Når jeg ble forfremmet til fulltid i den jobben, så var det jo egentlig bare klart. Det manglet bare at jeg måtte få med boplass i Oslo, og komme med ned dit og ta opp lån og alt det styret der. Nå er liksom alt det gjort, de har kjøpt en leilighet nå. Så veldig snart kommer det til å komme vlogs av at de flytter ut, om ikke de har gjort det allerede, drar ned dit, tar
over leiligheten min, Winter Apartmenten, som jeg garantert kommer til å kalle den. Så det er egentlig bare det. Jeg føler at det er åpenbart en veldig stor ting i livet mitt, den største tingen siden vel den forrige livsoppdateringsvideoen. Jeg tenker at dette er videoer jeg skal være veldig sparsomlige med. Jeg legger det ut når det skjer noe stort og noe viktig. Det er sånn typen, jeg vet ikke, om sånn 10 år legger jeg kanskje ut en livsoppdateringsvideo om at de får kids eller noe, eller skal gifte med, eller hvem vet. Det er sånne type ting da, og det her er et veldig stort steg i livet mitt. Jeg flyttet ut nå, i en alder av 20, veldig snart 21. Kjøpte min første leilighet og har fulltidsjobb i den alderen her. Jeg er veldig excited for hvordan ting har gått nå i den retningen her. Det her blir mitt nye liv, egentlig. Alt kommer til å endres veldig masse nå. By the way, jeg må bare nevne at det var strålende sol ute tidligere. Jeg tenkte å ta opp den videoen her på verandaen uansett, for at jeg gjør ikke det så ofte, og jeg var utendørs i forrige livsoppdateringsvideo, og jeg tenkte bare, why not? Det ser litt mer mørkt og grått ut nå enn preferabelt. Sola kan jo bare forsvant despåna ut av det blå. Anyway, hva var det jeg holdt på å snakke om? Ja, det blir liksom mitt nye liv. Alt endrer seg. Absolutt alt. Og jeg er typen person som virkelig ikke elsker endringer, i hvert fall ikke om det skjer utenfor min kontroll, og jeg sliter ofte med å gi slipp på ting liksom, som har skjedd i fortid da. Bare generelt når jeg er vant til noe, så er det vanskelig å ta store steg videre for meg da. Det er litt sånn jeg er som person. Liksom jeg går og tenker på at jeg kommer til å savne ting her og sånt, og folk, og bare hva jeg er inne i nå. Men hver gang jeg tenker på det her, og selv om det er genuint at jeg kommer til å savne mange av de tingene her, så føler jeg fortsatt at jeg ender på konklusjonen med at det er på tide. Jeg er klar for det her, så klar som jeg kan være i hvert fall. Det er på tide. Jeg er glad for at det her skjer nå i livet mitt, og jeg er bare veldig takknemlig generelt for at alt det her har skjedd. Så det her er en bra ting, en veldig bra ting. Although jeg freaker ut litt mer enn jeg anticipated, fordi nå drar jeg bokstavelig talt i morgen når jeg tar opp det her. Vi kjører i morgen, skal jobbe den dagen, og så etter jobb så kjører vi ned til Oslo, tar over leiligheten dagen etter der igjen på fredag, 4. mars altså. Mora mi og stefaren min blir med den helga for å hjelpe meg med å flytte inn ordentlig. Så drar de, og da er jeg i Oslo på egen hånd. Starten av voksenlivet. Det er mer skummelt, og jeg freaker mer utover det enn jeg forventet, men jeg tror egentlig at alt kommer til å gå veldig bra. Det er bare litt nerver nå dagen før, på en måte. Jeg gleder meg masse mer enn jeg gruer meg, og jeg tror det her blir veldig bra. Så jeg mener, jeg vet ikke hvor lenge jeg kommer til å holde på med YouTube og sånt. Jeg har jo holdt på med det latterlig lenge allerede. Og sånn, jeg skal ikke love at jeg kommer til å holde på med det for alltid, eller de neste 10 årene, eller whatever. Jeg skal holde på med det så lenge som det gir mening, og det er artig for meg, men jeg mener, jeg har gjort det så langt, og det blir i hvert fall ikke veldig snart etter det her ender da. Så jeg skal bare fortsette å dokumentere livet mitt som jeg har gjort, og det her er en stor del av det. Så jeg vil bare informere dere om det, og ta dere med på reisen once again. Bak det kameraet her så har dere vært med meg gjennom masse ting allerede. Og det her blir egentlig bare et nytt eventyr. så det, jeg tror ikke jeg har så veldig masse mer å nevne rundt det her. Jeg bare håper at folk vil abonnere. Hjelp meg til 1000 abonnenter. Vi når i all probabilitet det i år. 9-årsjubileum på kanalen nå, da måneden her. I mars altså. Så gjerne abonner, like videoen, legg igjen en kommentar, hadde vært hyggelig, og jeg håper at folk vil bli med på den nye delen her av livet mitt. Jeg sitter på verandaen nå og ser på utsikta. For dem som ikke vet eller har sett tidligere videoer, vi bor jo på Fjelltun i Ålesund. Ja, vi bor basically på et fjell, vi har god utsikt her, og liksom, jeg fann ikke ut ofte en gang, men sånn, en av tingene jeg kommer til å savne mest er utsikta her, tror jeg. Altså liksom sånn, om du viser meg en stein som jeg har tatt vare på siden jeg var 10 år, så blir jeg faen meg nostalgisk over den steinen, liksom. Sånn, jeg er litt sånn ridiculous med å henge med fast i ting. Ja, nei, det blir rart, men det er på tide, og det blir bra, mer enn noe annet. Så med det sagt, takk for at dere så på, trykk abonner, bli med i Vinterarmeen i dag. Så snakkes vi i neste video, neste stream og starten av mitt nye liv. Ha det bra for now.